34 I sammendraget bak Sastre. Hei, og velkommen til en ny episode av Driv. I dag så skal vi møte LA5RNA og LA1YKA. Det formannen og nestformannen I LA5 Mike. Det sier dere kanskje ikke så veldig mye, men det altså radioamatørgruppa I Moss. For det det dere driver med, radio. Ja. Hva du har for noe der da? Det en bekreftelse fra en kar jeg har snakket med I Hongkong. Ok, skal vi ta en tur inn og kikke på det og Det kan vi gjøre. alt det andre du har fått? Det kan vi gjøre. Ja? Greit. Her kontoret ditt. Her kontoret mitt. Her sitter jeg og koser meg. Ulvens rede heter det. Ja vel. Det var caps og greier jo med navnet ditt på LA5RNA. Det skal være litt jordete ut. Ja. Kan du vise litt sånn basic hva det instrumentene her handler om? Ja, da kan vi se her. Nå skal vi først... Jeg fikk jo sånne... Ja, det var det kortet, ja. Jeg fikk det kortet her fra Hongkong. Og det jo en jeg har snakket med en gang. For de kortene her, hva det går ut på egentlig? Dere får kort fra de dere har pratet med? Det bekreftelse på at jeg har snakket med. Så dere sitter egentlig og søker etter folk som sitter og styrer med dette her fra andre land, og så snakker dere litt med de, og så sender dere et kort som på en måte et bevis på at dere har... Dette VR2IG, det en fra Hongkong da, som... Det gjelder liksom om å få flest mulig land. Ja. Og... Samle på Pokémon-kort eller Pokémon-kort. Når dere sitter og liksom søker på frekvenser og sånt og prøver å finne folk, det liksom helt tilfeldig om dere finner noen fra Australia, eller vet dere hvor dere skal lete etter de forskjellige landene? Ja, det jo... Du kan jo sitte og leite og finne noen tilfeldig, men vi jukser litt, så vi har koblet oss opp på internett her. Og der ligger folk, sånne, det kalles DX-spot. Dem de har snakket med, ligger dem ut her på et lite sånne verdenskort her. Så alle de der firkantene, det folk som tilgjengelige? Ja, du ser det forskjellige farver her. Ja. Og det, for eksempel den behøver jeg på digital mode, DPS. Ja. Men det ikke litt sånn som her, som du sier at her kan du jo finne ut akkurat hvor de hva de heter. Det står ferdig liksom. Var det ikke litt mer spennende før når du ikke hadde intro, at du måtte sitte og skru og bare, hva finner jeg I dag? Plutselig så hørte du, oi, høres ut som en eller annen fra Russland. Jeg må si det var mye mer spennende, det var det, men dette her jo liksom det for dine egne antenner. Ja. Din radio, det sender til Amerika, og du vet at alt sammen ditt, det ikke internett som gjør dette her for deg. Ja. Dette her the real stuff. Ja. Pluss at du kan høre på politiradio. Ja, hvis man har interesse av det, så kan man det. Du nestformann I LA5 Mike, som da Mosse-gruppa. Ja. Radioamatørgruppa I Moss. Og Håkon, du formann. Jeg formann, ja. Hvor lenge har du holdt på? Jeg har holdt på siden 97. Ok, så du har holdt på litt lenger enn Erik? Ja, det har jeg. Men Erik han litt flinkere med antenner enn det jeg Ok. Hva det du synes det gøyeste med å drive med det her da? Nei, jeg synes det interessant. Jeg mer sånn sosial anlagt, så jeg tenker veldig mye på handikappede og de som blir isolert I hjemmet. Ja, for det jo en fin ting for... Det en fin hobby for dem. Ja. Blinde og døve, til og med døve og stumme kan du drive med, for du kan jo gjøre det med skrift også. Akkurat, ja. Hvordan du kom inn I dette her da? Nei, jeg kom vel inn I det når jeg ble alene I 86 og har hatt interesse for det. Jeg begynte med walkie-talkie, sånn som Erik. Ja. Og så fortsatte det... Nå har jeg litt ekstra moro med det på grunn av at jeg har seilet en del år. Og da kan jeg snakke med de landene som jeg har vært I før, og det litt gøy. Så du mest opptatt av det sosiale, du å treffe folk fra andre land og må prate med dem? Ja. Her på det utstyret her så kan du få inn frekvensene til for eksempel flytårn og politiradioer og... Ja, jeg kan få inn alt her, men jeg kan ikke sende på alt, men jeg kan lytte alt. Så du kan lytte til flytårnet på Gardermoen og... Det kan jeg gjøre. Skal vi se. Da må vi finne den frekvensen, det 128 MHz. Sånn. Hva det mest interessante du har kommet over da? Har du kommet over en eller annen samtale som bare, oi, et eller annet hemmelig eller et eller annet? Nei, altså, det mest spennende jeg opplevde å høre, det var faktisk på walkie-talkien.
Og da hørte jeg et bankeran i Amerika, hvordan de gjemte seg, en skulle stå der, en annen skulle stå der, og jeg hørte tydelig politiet kom også via deres radioer, og det var ordentlig. Det er kult. Ja, det var kult. Så du hørte de snakket med walkie-talkie seg imellom? Ja. Den ene skulle gjemme seg der, en annen skulle sitte i den bilen der, og det var veldig godt planlagt. Ja. Og nå fant du en her som var litt sterkt signal. Ja, 285 grader. Hvor er han herfra? Canada. Ok. Lima Alpha 5 Romeo November Alpha. Lima Alpha 5 station, go ahead. Yes, this is Lima Alpha 5 Romeo November Alpha. The name here is Eric, Echo Romeo India Kilo. And I'm broadcasting from about 40 kilometers southeast from Oslo. Victor X-Ray 1, Queen Delta, this is Lima Alpha 5, Romeo November Alpha, over. Okay, Lima Alpha 5, Romeo November Alpha, dette Victor X-Ray 1, Quebec Delta, som kommer tilbake. Fint, Erik, og det så hyggelig å treffe deg her på Meter i dag. Ja, ok, Scott. Det var moro å høre at du kunne snakke litt grann skandinavisk, for å si det sånn. Jeg vet ikke om du nordmann, eller du har i hvert fall språkgehør, det skjønner jeg. Men det var skikkelig artig. Jeg altså bodde i Oslo, i Bergen og i Tromsø i min tid, så norsk tilleggsspråk for meg, det tilleggsspråk. Men alltid glede å snakke med de norske radioamatørene. Så vi sikkert treffes en annen gang, da vi kan ha en sånn litt utførlig samtale. Ha det riktig godt, Erik. Tusen takk for samtalen. 73. Lima Alpha 5, Romeo November Alpha from Victor X-Ray 1. Ciao. Ciao, ciao. Ja, det var moro. Du møtte en kanadier som tilfeldigvis kunne norsk? Ja, han hadde bodd i Norge og Oslo og det var Bergen og det var skikkelig, jeg må bare slukke det sånn. Det var kult. Det var artig. Ja, det her noe av det mest interessante jeg har vært med på, tror jeg, i Driv. Det var veldig gøy. Dere får kose dere videre i dag. Så snakkes vi neste uke til samme tid her på TV Østfold. Ha det!